Hei og velkommen tilbake til Nova Twins. Jeg Pia, og jeg skal vise dere et par sett vi har fått tilsendt av PlannerLover.com og Linda i dag. Jeg skal ha en collab, et samarbeidsplan with me, om et par uker blir det vel, med Ida, altså Library Planner Girl på Instagram og YouTube. Jeg linker YouTube-kanalen hennes under her. Og vi skal da samarbeide, og vi skal bruke et sett fra Linda og Lasse sin butikk som heter da PlannerLover.com. Jeg linker den også under her selvfølgelig. Det settet vi bestemte oss for å bruke var det settet her, som er bare så fantastisk fint. Og for meg som elsker Ariel og den lille havfruen, er jo det her enda mer perfekt. Så i den videoen her så skal jeg vise dere det settet vi skal bruke i vårt samarbeid, men jeg skal også vise dere det settet som Linda sendte Guro, som hun skal lage en plan with me på, hun også. Det første arket som dere ser her er da selvfølgelig det med litt washi strips her, men også da med havfruene på, og her har du jo Ariel her da. Jeg elsker de havfruene her. Og det er jo juni når vi skal gjøre dette her, og det passer jo da perfekt med havfruetema. Så får du washi-tapen til nederst på siden, og litt ikoner, og litt mer pynt her sammen med weekend-klistermerket. Den fisken var jo utrolig søt da. Jeg vet ikke om det her er noe hun har gjort spesielt for det settet her, fordi at jeg skulle ha det, men det inkluderer et migrene-klistermerke. Jeg har også bestilt de fra butikken hennes, sånn at jeg skal ha flere, men hvor kult er ikke det? Så har du halvboksene, en sånn stripeting til å ha i sidebaren, og enda en liten havfrue. Så har du alle overskriftene og the little things, som jeg bare elsker. Jeg liker også det at du får med noen litt sånn forskjellige overskrifter, sånn som for eksempel du får med en som heter YouTube. Hvor genialt er ikke det for meg og Guro? Du har work to buy, next week, remember to read to clean. Og de her også er noe som jeg får bruk for, og hvis ikke jeg bruker det samme settet, så tar jeg vare på dem og bruker dem senere. Så har du fullboksene med sjekklistene, og så har du da de dekorative fullboksene, og jeg elsker den fullboksen der, tror jeg er favoritten min. Det var da havfrusettet som jeg skal bruke i Ida og min sin collab, og jeg gir dere beskjed i vloggen og sånn når den kommer, men jeg tror det er første eller andre uka i juni, det kommer litt an på når vi får tid til å gjøre det. Så skal jeg vise dere settet Guro fikk. Det her er da arket med weekend-klistermerket, og disse damene her er jo utrolig stilige. Og så er det litt sminke og parfym og sånn på enden her, sammen med washi-tapen og ikonene. Så har du mer dekorative klistermerker, og det her er liksom sminke, hvor perfekt passer ikke det oss da? Og da spesielt Guro som skal bruke det settet her, sammen med washi-tapen til nederste bånd. En mer damer og en sånn sidebar-ting sammen med halvboksene. Så har du overskriftene og little things. Jeg liker også at det her er bare rosa, men litt forskjellige nyanser. Det var veldig fint. Så har du sjekklistene, og det kule her er jo det at det er forskjellige ikoner som markerer liksom hver linje. Du har leppestifter, drinker, enda med leppestifter, høyhæla sko, lepper. Altså, hallo, detaljene. Det her er sånne detaljer som jeg synes er så kult, fordi at det viser bare hvor mye tanke som ligger bak. Og så har du da de dekorative fullboksene, og altså, se på de tegningene her, det er jo helt utrolig fint. Det siste jeg vil vise frem er den ekstra lille arke som alle får med i bestillingen si. Den gangen her så er det litt sånn, det er forskjellig is. Han her var jo utrolig søt da. En sånn dameting, den bobla der, var beyond cute. Tusen, tusen takk til Linda som sendte oss det her, sånn at vi kan bruke i en video. Pass på at dere abonnerer, sånn at dere får med dere da collaben som jeg har med Library Planner Girl, som kommer senere. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!